sitter jo rett her, selvfølgelig. Jeg sitter jo bare og pønsker og tenker på om Smiley. Hva slags sjanse gir du egentlig til Supergoat for å kunne hente seg tilbake inn i kampen? For det så jo rett og slett ut, spesielt mid-late game, som om Lions er bare et hakk hvasser enn motstanderne sine. Jeg vet ikke det. Lions så veldig mye sterkere ut, og ved mindre de har tatt seg veldig mye sammen. Men Supergoat-smøgler, de er underdogs. De er rett og slett ikke helt på samme nivå som Lions-spillerne. Lions har ikke gjort det så veldig bra så langt i turneringen egentlig. De har fått en del tap de ikke burde hatt. Men jeg synes de ser veldig sterke ut i dag, og jeg blir veldig overrasket hvis Supergoat-smøgler klarer å karre til seg en poeng. Og jeg bare gir de en 20% sjanse til å vinne kampen egentlig, Supergoat-smøgler. Jeg tror at oddsen er veldig sterkt mot dem. Ja, hvis jeg er helt enig, jeg er veldig spent nå. Hva for bands de slenger ut? Hva skal de prøve å gjøre annerledes denne gangen her? Hvis det er ikke så veldig store endringer fra Lions, velger å si Rek'Sai'n til Johnny Boytoy litt for sterk, og da er jo Nidalee for så vidt åpen akkurat nå. Nå kan det være at det er til og med åpent for at Biffen bare får den på first pick, men det er selvfølgelig Blueside. Så skal vi se da, Cassio også avgir litt, litt respekt-hilsen til Norway der. Velger å si at, ok, kanskje vi ikke har studert deg så godt, men du får ikke spille Cassio igjen hvis det er mainen din. Ja, Nidalee er jo åpen. Skal bli interessant å se om noen av de kommer til å velge den. Jeg tror det er en champion, i hvert fall Johnny Boytoy, komfortabel på i jungle. Jeg er veldig spent nå når en Nidalee fått gå og åpne det en av de. Ser Holos over, og Biffen tar den for seg selv. Det er første gangen jeg ser Biffen spille Nidalee i offisiell kamp. Anna enn bare trening. Jeg vet hvor god han er, og Johnny Boytoy insta-lockfiss. Jeg er helt sikker på at det kommer til å bli jungleren også. Ah, det hadde vært utrolig morsomt i så fall. Fizz og Nidalee er jo begge to interessante champions. Kan få utrolig store plays til å skje, nettopp på grunn av den høye skaden de har, som er Nidalee, early game eller mid game også. Åh, er så utrolig dødelig. Samme i Fizz egentlig jevnt over. Ja, her liker jeg veldig godt faktisk å se nå. Tar også Kalistan rett av Sifius, og det her botlane til Supergoat har jeg vært veldig tvilende til. De har tapt lane. Tapte jo også når de spilte i går i mer offisiell kamp, nettopp mot også en Fizz. Det var jo lifting som dundret seg gjennom en Fizz og virkelig viste frem at han er tilbake på toppnivået. Og vant jo nesten, kan man argumentere for, kamp 1 alene med kontrollen han fikk over jungeren. Så at jeg ønsker å si at, ok, Fizz, vi har respekt for deg. Da skal vi ha spillen også. Ser Johnny Boytoy kan ikke få det. Men også takk av listene her fra Sifius. Jeg håper botlane til Supergoat kan prøve å matche opp, om ikke til og med slå Sifius av norsken. Det blir interessant å se på i så fall. Vi ser jo allerede hvor norsker, hvis han igjen får ned Morganaen sin. Ja, norsker var ekstremt treffsikker med beiningene. Han fikk veldig mange ting til å skje. Det ble ikke så veldig mange kills til botlane, spesielt i laning phase, men klarte rett og slett å dominere Oski og Fruffy. Nettopp på grunn av at han klarte å lokke ned, fikk gjort mye tradeskade, og farmledelsen ble større og større. De fikk pushet under tårnet. Og det var en stor del til at rett og slett Sifius og norsker vant den botlane, bare på grunn av at det var ikke så veldig mye Supergoat som jeg kunne gjøre, fordi jeg hadde så lav HP. Nei, de ønsker jo noe, når jeg tenker på det sånn i og for seg, Nidalee. Jeg har sett Sandia spille Nidalee også, så det kan jo være at Biffen faktisk velger å lastpick en helt annen champion, kanskje en Vi som han er veldig glad i. Så det er helt åpent her, og jeg liker også at Supergoat. Ok, ingenting som fungerte igjen, Smiley. Gisper du på nytt, altså? Nei, selvfølgelig ikke. Det er noen tekniske problemer med mikrofonen min, tror jeg, men jeg tror vi skal fikse det ut. Alle har en tanke til Bergen, til Smiley, at han har en tøff dag på jobb, rett og slett. Jesper, fordi han kjeder seg, det er virkelig. Jeg håper alle sammen bare sender en god tanke i hans retning. Kanskje litt kaffe også, litt friluft. Morsom du, Eskil, selvfølgelig. Eller bare fokusere mer inn på kampen. Det blir en plukking opp av Saiyan. Får se om det blir Flaker som tar den, eller Johnny Boytoy. Det har blitt sett interessant spilt i flere lanes. Sannsynligvis topp, vil jeg si. Det er ganske mange Saiyan har blitt veldig populære i topplane. Ganske mange norske topplaner som spiller han. Ja, det er flere som har dratt fram Saiyan etter å ha sett det spilt mye internasjonalt. Mr. Chachi ble vel belært på at han som virkelig hentet Saiyan gått inn tilbake igjen i varmen. Altså, opp til Sifius er den jeg mest usikker på hvor bredt champion poolet hans er, hvor mye kan han vise fram. Ezreal er jo åpen på nytt igjen, og det var jo dominant fremvisning rett og slett han gjorde i Morgana, Ezreal. Så hvorfor bytte han med til det vinnende lag? Hold de to sammen. Graves faktisk, og sett veldig mye tidlig aggressivitet ut fra Lions, og muligheten til å prøve å hardt slå ned en Jenna Kalista.
Det jeg ser her er at Lions tenker på en ting. De har lyst til å prøve å shutte ut kampen veldig tidlig. Alle champions deres gjør det veldig sterkt early til midgame, og det kan bli utrolig farlig for supergodsmøgler. Jeg tror ikke at Lions har lyst til at de skal dra ut i det hele tatt. Det ser jo Graves Morgana kombo, det blir det en lock ned, så lockdown. Binding som norsker nå er veldig treffsikker på. Tror jeg nesten kommer til å bli et garantert kill. Du må jo tenke på hvor squishy Kalista og Janna faktisk er. Ja, veldig godt poeng. Det er selvfølgelig mye du kan få ut med zoning og tiltak. Jeg skulle ønske det var en litt mer aggressiv. Oi, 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 Master Yi! Ja, det må ha vært en feil. Jeg ser vi datt med en gang ut av lobby. Skjer av og til sånn at det er feil enten i Proxy-pick, kanskje. De har ikke alle championene, så måtte de bare velge inn i stedet for. Ja, pokkers fruffy. Men da kommer vi straks tilbake igjen. De kommer bare til å bytte om, rett og slett. Vi sier at sånt skjer. Det er en talent som skal byttes inn i stedet for. Kanskje fruffy til og med disconnecta der et lite øyeblikk. Det, sånt kan ha skjedd. Da går han bare kjapt igjennom for å komme seg ned til de samme piksa. Talent, det valget liker jeg. Talon er en kjempeartig champion. Jeg tror det er spillets høyeste AD burst-skade kommer ut av Talon. Jeg liker det veldig godt. Altså det jeg synes er veldig spennende med det for Norway da i midlane, er jo at han nemlig skal få lov til å kose seg rett fram mot Sandia, som har spilt masse Talon. Ikke minst et AD mot AD matchup. Dette blir spennende midlane. Norway, skal du greie å utøvele Sandia, som har nesten greid også et par ganger. Og igjen så gjesper du smaklig. Jeg må si jeg er bekymret. Er det noen medisinske forklaringer jeg er nødt til å se opp for og se litt støtte til Bergen? Det er mikrofonproblem. Det er ingenting med gjesp. Det er ikke gjesping i det hele tatt. Det høres okay, bare kanskje sånn ut. Hvis du sier det, smaklig. Hvis du sier det. Jeg håper skulle ønske vi hadde en medisinsk ekspert i Twitch-chatten som kunne passe oss på. Eller hvis du ser det på YouTube i etterkant. Som selvfølgelig kan gjøre på youtube.com/gamer.no. Uten en faktisk punktum. Det er .no. Så kan du selvfølgelig følge over. Kanskje send en liten kommentar der med Kai Weinmann som smiley her, enn noen som må se nøyere på hans medisinske diagnose. Men Lagan er klar foran oss, smiley. Prat litt for meg. Jeg synes supergodt. Fra ting ikke fungerer i det hele tatt, så velger jeg bare å si, vet du hva, nå går vi bare crazy og har det dritgøy i kamp nummer to. Tror du det vil fungere, line-upen de viser frem her? Begge lagene er jo veldig fokusert på å kunne ta ned motstanden sin superrest. Tenk, ser jo både Fizz og Talon. Veldig burst i Assassin Champion, det samme har vi med Zed og ja, Nidli for den som skylder, for de gjør veldig mye skade på kort tid. De har jo Graves som vil plukke opp, ja, hvis det er først Graves kommer close in, plukke opp kills, det kan skje utrolig mye. Har et par tanks i top lane, så jeg tror det kommer til, ikke kommer til å bli så veldig spennende der egentlig før teamfight-fasen begynner. Men spesielt det blir interessant å se om Johnny Boytoy eller Biffen som kommer til å være mest aggressiv og plukke opp kills. Talon Zed matchupen er ganske standard egentlig. Det er to AD assassins, så det kan gå begge veier. Det er veldig skillbasert hva retten inne går. Men botten tror jeg at Lions bør ha en fordel. Ja, mildt sagt bør ha en fordel, og jeg tror det er opp til dem å virkelig avgjøre kampen også for laget sitt. Vinn som de videre gjør, og det er kanskje den store svake segnen akkurat nå for Supergodt. Er det en botlane som har fungert dårlig, og det er åpenbart Norway har vist ham en veldig fin første søknad for å få bli på laget sitt. Spilte veldig interessant kamp nummer 1 mot nettopp Sandia og viser ham. Med Talon-valg også, så forhåpentligvis i front og har et bredt champion pool. Men det er botlane da. Det er botlane. Vi skal gå tilbake til våre gode tradisjoner. Publikum skal få lov til å tippe også. Vi må kanskje ha noe sånn konkurranse med publikum på camp som greier å tippe riktig first blood. Ikke minst når. Men i første omgang, Smiley, så gjør vi det enkelt med oss. Hvor tror du vi får se first blood? First blood kommer til å bli mid. Men hvem er det som plukker opp det killet? Det blir litt mer interessant. Du vet at tradisjonene våre tilser at du må tippe en faktisk spesifikk person som får first blood. Jeg tror faktisk jeg skal gå litt gutsy og si at det er Norway og Johnny Boytoy som får det killet i mid. Hvem av dem? Helt random hvem av de som får killet, men ja, jeg vil satse på at det blir tell nettopp på grunn av Igniten. Ja, vi får se da. Personlig så tror jeg at det er Biffen som plukker opp First Blood. Jeg tror det blir Botlin. Ah. Just fear some things. Fear some things. Fear some knows things you don't. Jeg gjør egentlig ikke det, men jeg skal late som at jeg har masse kunnskap. Jeg er flink til å late som. Satser på RNG, om det er det som kommer til å skje. Selvfølgelig, det er veldig åpent. Jeg tror egentlig at alle er kandidater til å plukke opp kills First Blood.
spesielt. RNG i League of Legends? Mener du crit chance? Ja. Crit chance. Alltid gøy med alle carries imellom sånn. Plutselig tre crits på rad når du har 40% eller KB1 weight. Jeg tror seriøst at både Johnny Boytoy, Norway, Biffen og Sandia er spesielt sterke kandidater til å få first ball. En av de fire kommer garantert til å være veldig påstå. Ja, eller så plutselig overrasker vi også det Dipsy som smeller på first blood på nytt igjen. Det er Dipsy er wildcard. Han kan ingen tvil om at Flaker er den som har hatt å dø først, men det er jo bare fordi han ønsker å få med seg en level 2 advantage. Ja, det teller ikke. Det er helt enig. Det er jo liksom, vi kan ikke gi Wolves for eksempel first blood rettighetene. Eller hadde vært veldig frekk, så jeg sagt det. Eller Raptors. Jeg har sagt Raptors. Det har vært fearsome predictions. Det hadde ikke telt uansett. Just fearsome things. Tror du må roe ned hostesaften, jeg, Eskel. Vi gjør oss klar for å gå rett inn i kampen supergodt. De har en sjanse nå for å prøve å hente tilbake et livsviktig poeng om de ønsker å spille slutspill i Telenor-ligaen eller ikke. Lions ser på muligheten for å forbigå selveste Celestial Gaming, om ikke i hvert fall for en dag. Opp til dem nå. Prøv å spille kontrollert. Prøv å ikke falle bak sånn som de gjorde tidlig i forrige kamp. Og i hvert fall vinne det sånn som de gjorde. Det er innenfor rekkevidde. Vi er klar på Summoner's Rift. Kuh faktisk biffen interessant på Nidalee. Veldig sånne spørsmål. Hva er egentlig du starter? Er det W? Eller er det Q? Start Q. Interessant. Det er vel... kan det være misklikk også da han valgte den? Utrolig kjapt. Faktisk bare hiver ut et spyd så tidlig. Ja, men det var nok sikkert kalkulert. Tror nok ikke det skal ha så veldig stor forskjell å kunne gjøre for en Nidalee jungle. Nei, det er sant. Du kommer deg greit gjennom den nye jungeren, uansett selvfølgelig med begrenset skade du blir tatt rundt. Kanskje det blir en ny greie med den nye jungeren. De forventer seg at jeg lar smarte personer som biffen være den som avgjør det, i stedet for at jeg skal prøve å være lur. Jeg er spent på Dipsy også. Kommer jeg til å prøve å svare på Flakers mulige level 2 tidlig. Foreløpig så ser det som de er litt rundt omkring, rett og slett. Men begge de to har selvfølgelig muligheten til å ta en tidlig camp og teleportere seg rett opp med level 2 til 1. Det at Oski faktisk begynte med scout-spøkelse, eller hva enn den skillen heter, det synes jeg er litt interessant. Det kommer til å gjøre at han har null skadet kunne tre der tidlig, og nå vet jo... Det er ikke helt sant. Du plukker jo med begge to som gjør skade på en enkelt champion. Så du mister ikke vanvittig mye skade nødvendigvis hvis Fluffy og Oski har forberedt litt ut den kombinasjonen her. Men ja, det er litt uvanlig å ikke starte med Red med en gang. Jeg tror at dette kan være mulighet av at Sifius og norskeren kan rett og slett kan zone dem ut fra level 1 og få en tidlig CS-ledelse. Ja, en ting som er smart med er at selvfølgelig du gjør mye skade tidlig når de ønsker å starte opp. Vi gjør seg ferdig her oppe på level 2 mot the good old walk. Yep, det ser ikke ut at det ble noe spesiell trading eller invades tidlig dessverre, men laning-fasen er i gang, og får vi se om det er Norway eller Sandia som prøver å ta initiativet. Jeg tror at det kommer ikke til å være jevnt i midlane, det kommer til å være en av disse snowballene. Og ingen tvil om at det er et kjempespennende matchup. Det som er litt mer spesielt helt til å begynne med er at Flaker velger å bare slett pulle Johnny Boytoy gjennom sin første camp, mens Dipsy selvfølgelig starter med å renske ut Raptors, få seg level 2 og kjente å teleportere seg tilbake til lane. Veldig mye interessant. Kanskje... Jeg synes det er fortsatt interessant. Du ser allerede at Oscar har tatt ganske mye skade i trades med Lions sin botlane. Det er nesten som jeg forventer. Ja, jeg har også spådd at det er biffen som skal lure seg ned her og få et kill med. Får vi se da. Hva som faktisk blir tilfellet. Dipsy, liten levelet antage på Flaker. Tar flere minus også som du får med henne. Før ikke T-Nos X. Se her da, det er i midlane. Det skjer den dytte hardt av Norway. Det var den beste delen av den traden her til å begynne med. Og her kommer det bli en gank, Johnny Boytoy. Prøv å se etter Sandia, men det blir litt for langt fram. Litt vel for langt fram. Men da vet han altså hvor Johnny Boytoy befinner seg her. Biffen, hvor ønsker du å gå? For Johnny Boytoy gjør som lifting. Beveger seg inn for å prøve å counter jungle. Ser litt vanskelig ut i topplay nå. Flaker har tatt veldig mye skade. Han ser ut at Dipsy sin base damage blir litt for mye for han. Har heldigvis da teleport. Det har jo ikke Dipsy som han brukte en gang tidligere. Kan komme seg tilbake i lane, men ja, sliter litt med å prøve å komme seg inn for å få litt farm, så faller litt tilbake her. Også i bot lane ser vi Lions ta den ledelsen som vi kanskje forventet her tidlig. Som egentlig har hatt med. Jeg er veldig spent på hvordan han kommer til å bygge Kalista, om vi ser en Blade of Druid King først, eller hva han tenker. Veldig mye kan skje, bare se Norway og Sandia.
Og her kjenner jeg på Biffen faktisk som beveger seg midlen. Treffer også med spydet, og da går igniten tikkende på. Er det skade som skal til da, Biffen? Ja, det er faktisk Sandia som får First Blood. Veldig god bevegelse fra Biffen. Ja, hvis det var en av de som kom til å få kill i midlen, tok det dessverre feil, men heldigvis det gjorde du også, så... Ja, jeg gjorde dessverre det. Ghost fikk i hvert fall rett champion, men feil inn. Ja, det var jo faktisk Zed som fikk First Blood, så hadde kommet til å ta et feil, uansett hvordan man hadde sett på det. Ja, det var det. Nevermind. Men, ja, se her da, det her er når Biffen gjør det godt, og med en så mobil champion også nydelig, allerede rundt å counter-jungle. Jeg skulle ønske han hadde Ward helt sikkert for å se bevegelsene videre fra Johnny Boytoy. Han fikk jo nettopp bekreftet at han var mid. Nå er det bare å vente og se, nå som First Blood allerede kom til vekk. Det fjerner litt igjen av vår caster-spenning, gjør det ikke det, Eskil? Jeg bare tuller selvfølgelig, men... Du har så dårlig humor, smak. Ser ut at Biffen i hvert fall veldig lukter på å være aktiv og gankeren i top lane, men Flaker lar seg ikke ganka så veldig lett, så han stakk heller tilbake. Denne junglen og aktiviteten der, så tror jeg kommer til å ha veldig mye å si utover kampen. Foreløpig så er det Johnny Boyton, han har en farmledelse. Ja, han har jo det, men Nidli allerede med en assist, så allerede veldig dypt ute her. Så jeg vil tilbake inn mot midlane på nytt igjen for å prøve å se om han kan plukke seg boen på spydet. Ingen flash derimot, ingen ignite heller. Har du skadenskatt som skal til Biffen? Ha! Det er selvfølgelig det, og da er det 1-0-1 på begge de to. Får tilbake litt av takken for å være inne og skape det første skillen av Norway. Litt vel aggressiv fram med Talon før level 6. Ja, det som er problemet med Talon pre-level 6 er at i motsett til Zed så har han en god escape han kan bruke på, egentlig, for, men når han får ultimaten så er han nesten ungankable. Ja, det er sant det. Vanskelig er det, spesielt når du ligger bak i et sånt matchup som nå. Nå til og med Flask bare for å prøve å holde seg relevant inne. Ja, definitivt. Ja, nå begynner de å zone ut, og jeg ser jo botten, både norskeren og Sifius. Fantastisk outzoning. Det er ingen experience å komme over på Oskar eller Fluffy. Det er litt risikabelt. Det der kommer til å ha veldig store konsekvenser for Supergodt smøkler, vil jeg tro. Det blir litt over hele linja nå, det ser ut som Supergodt. Jeg likte veldig godt kule valg de hadde nå foran kamp nummer to. Ikke helt en plan for å få følt det godt opp på noe av det ledelse i hver eneste lane. I favor Lions, så ser vi da. Prøv å gå inn med ulten sin, da blir level 6 først, men Johnny Boytoy er for å prøve å rydde med. Nå må du se etter Shadowen da. Da får du dessverre ut der, Johnny Boytoy. Ikke helt med muligheten til å følge opp. Det er utfordringen med en fist, du scaler jo ikke. Du scaler veldig, veldig bra, men det tar deg litt tid å komme dit. Ja, det var det jeg regner med, altså. I midlane kommer ikke til å bli en jevn kamp. En av de kommer til å snowballe helt ukontrollerbart. Nå ser vi allerede Norway gått ned tre ganger. Han er så å si ubrukelig i lane. Han kommer til å tape veldig mye farm, mye experience. Han kommer ikke til å ha mulighet til å kunne roame noe skikkelig, uten at Sandy har kommet til å tjene veldig mye på det. At de har tapt midlane så hardt, så tidlig. Supergodt smøgler. Jeg vet ikke helt om de klarer å komme seg tilbake for det. Ja, det er noe vi har sett... Flere spillere har slitt med på Talents, og Sandy har slitt med når han først faller bak på Talents, så sliter han med å holde seg relevant. Og det er jo selvfølgelig veldig vanskelig når det er 0-3-0 her. Føler seg at vi kommer til å se Biffen tilbake igjen, og så inn. Bare prøv å dytte så hardt inn på midten. Om det trengs da noe når Sandy, selveste kosenerden vår, har fått en lead så tidlig. Ja, nå er det bare å se. Oi, der fyrer faktisk flaker av ultimate sin, bare for å klare å holde farmen oppe, og det gir gode muligheter for Dipsy kunne roame. Han har 20 CS-ledelser allerede, så det virker som om Lions så å si har vunnet samtlige av lanes allerede. Det begynner å bli one-sided. Og han 2000 gull ledelse utelukkende bare på farm, 20,5 minutter inn i kampen. Det er litt for mye. Biffen og Johnny Boytoy er og ser etter hverandre, og Johnny Boytoy blir jo funnet og har muligheten til å hoppe bort, mens Sandia... Om et lite sekund trenger ikke det heller. Q'en er nok. Det der er Biffen, som er ferdig med sitt jungle item, som smeller på rett og slett. Og så her Lions, det setter han ønsker til og med å dive rett ned under. Og flasher bort her Fuffy, men det er vel ikke nok, det er det ikke. Enkelt kill også, nå går alt feil for Supergodt plutselig. Ja, nå tror jeg Lions allerede har åpnet denne kampen litt for hardt. Det er så... Det er ikke så veldig mye de kan gjøre Supergodt-smøgler. Ingen av lanene deres gjør det bra. De må prøve å dra ut noen gode ganks eller rotasjoner, men det er vanskelig når de ikke har noen fordel i et eneste lane. Alle lanes, både junglen og alle tre lanes, er vunnet av lanes. Ganske overveldende også. 20 CS-farm i ledelse i samtlige av lanes. Hvorfor var jungle med det alle kills? Var det i samtlige lanes, du sa?
I topp er det en 20 ledelse til Dipsy. Jeg tuller bare på det. Men det må være vanvittig frustrerende for Supergoat i det Flaker. Vi funnet også alene biffen enkelt, og Jovin Boito tror jeg bare gir opp. Jeg tror ikke det er noe poeng for han å prøve å komme seg inn tilbake igjen her, for å prøve å rydde opp og få noe svart på det. Nei, det må være frustrerende for Supergoat med et lag som har blitt byttet mye på, har blitt snudd opp ned, Hatterix ut av line-upen og Norway inn. Falt tilbake så mye her i kampen. Det må slite på motivasjonen til gutta. Ja, det er godt mulig. Jeg tror ikke en kamp kommer til å være så veldig mye lengre, ved mindre de får gjort noe som helst. Selvfølgelig, det er comeback-potensialet. De har veldig god burst-potensialet med Norway og Johnny Boytoy, men de må liksom komme til det punktet der de faktisk får brukt det. Og jeg tror de trenger såpass hjelp av flere av spillerne, muligens en god engage av Flaker, eller Fluffy som kommer med et eller annet magisk Janna-play. Ja, Fluffy, det... Kalista er jo, har jo muligheten til å skape veldig gode teamfights. Sleng inn Fluffy, og så Fluffy smelter tilbake en person. Kanskje Sifius. Men spørsmålet er, det er såpass mye skade likevel allerede på både biffen. Når han setter tilbake, her ser vi at de blir funnet litt sånn halvveis minutt igjen. Det er Fluffy som måler å bli satt på. De har 6 her da, til å prøve å dytte dem opp. Norskeren låser ned også, Sifius har vel skaden til skade. Så vidt det er. Får med seg killen der også, da det er 0-7. Johnny Boytoy, hvor skal du prøve? Exhausten går på. Jeg har en følelse av at Sifius kan prøve å snu her og bare smelle dem ned alene. Biffen nå, kommer ned. Talon er der derimot. Og da får den den første kill. Det er på Norway, selvfølgelig er det det. Så jeg får svart på en av de i hvert fall. Og det liker jeg. Nå som går rett for Supergoat. På en måte. På en måte. Ja, det ble jo en for en, så det ble jo ikke en, det ble jo ikke en kraftig win. Men ja, det er i hvert fall nå som går rett da. Ja, det begynner bra. Ja, det er en start. Vi tør ikke å kalle det et comeback helt ennå, men det er en begynnelse. Ja, du trenger bare et par kills på Talon, og så begynner han børsten. Han er jo ferdig med sin beste første item, Tiamaten, som kommer til å gjøre at han kan klare lanes superkjapt og åpne opp roaming-muligheter, men det hjelper jo ikke nødvendigvis når han allerede ligger så ekstremt langt bak som han allerede gjør. Vi får se da hvordan tenker Dipsy. Veldig spent på hvordan han ønsker å bygge seg selv også. Selvskapet han skal gå for Righteous Glory så langt, og han er jo den eneste tanken som går fullstendig tank og maga. Ingen dårlig idé, jeg ser dem på nytt. Er ute, plukker opp et kill, Flaker. Har vel ikke helt det som skal til for at Dipsy tas ned? Det er nære. Akkurat ikke at det går. So close. 8-1. 4000 gull. Nesten 5 i ledelsen. Samtlige lanes med CS-ledelse i tillegg. Supergodt. Da får jeg klatre opp fjellet for å prøve å hente her tilbake. Ja, det var jo litt interessant at ingen så har vurdert å prøve seg på å drage den, og selv om Lions har så stor ledelse, så blåser Norway prøver seg på å gå inn ulten. Kommer dessverre på Igniten, trykker veldig langt med Sandia. Og så vidt unna meg, like Norway. Vet du hva, jeg har fått sansene for han her Norway. Hvem er han her Norway egentlig, Smiley? Han er totalt ukjent, får vi sannsynligvis finne ut om i nærmeste fremtid, håper jeg på. Glitter Talks. Glitter Talks, hype, og Fluffy blir funnet noe er Johnny Boytoy her, prøver seg inn på ulten og treffer Sifius. Men han får ikke svart noe mer på det når Fluffy er så lav, og Johnny Boytoy ikke har skaden. Han har ikke jungle-itemet sitt helt enda. Dette bør bli en drage for Lions, at de faktisk ikke har prøvd på det før nå. Jeg er litt overraskende i seg selv, men det fikk de i hvert fall ned i tårnet, pushet de ut og... Ja, hvis de ikke tar denne dragen, så blir jeg så mektig overrasket. Det er faktisk teleport oppe på Dipsy, og det er ikke det på Flaker, så Lions bør ha definitivt klar fordel til å få noe unnagjort. Jeg tror ikke. Nå ser de starte dragen og får han med seg også. Så ingenting som kan svare seg. Jeg tror det er godt resultat valgt fra Supergoat. Ikke komme seg i nærheten. Velg å ikke smite en gang. Så kontrollen har biffen når de starter dragen. Ja, så jeg går ned. Sandia prøver å få med seg tellen. Norway kommer seg derimot fint unna taket her, også Fluffy som healer opp igjen, men de får midttårnet da. Og spørsmålet, når skal du prøve å gå for en teamfight her, Supergodt? Se til og med en full tank Dipsy uten God of Ages, da nesten tar ned Flaker. Oi, det ser litt farlig ut. Du vet bare hvor utrolig aggressivt Dipsy elsker å gå i den topplanen. Han har ikke gjort så veldig mye. Han har gått ned 2 ganger allerede, Flaker, men det er jo bare på grunn av ganks. Men det var akkurat det jeg sa, det kommer ikke til å se noen spesiell action i topplane før teamfight-fasen begynner. Jeg må si at det jo, Lions viser jo frem på en måte både hvordan de har hatt svakhet så langt. Glem det, Johnny Boytoy, skal du greie å sikre deg med redbuffen når biffen er rett her i nærheten? Gjør
faktisk til Johnny Boyd og smite for å få den med seg. Men som jeg håper på å si, det her er de to spillerne, to lagene mener jeg, unnskyld, som slåss om en, fra en fjerdeplass for å kunne sikre seg opp mot topp 4. Og det at det er så stor differanse på Lyn når de er likt i poeng, ja, det sier jo litt om hvorfor vi har vært litt skuffet over Lions så langt når de viser frem denne type styrken i kamp nummer 2. Ja, det går i hvert fall mye mer one-sided early game i denne kampen enn det var i forrige i alle fall. Lions 6000 gull ledelse, 14 minutter inn i kampen. Ward-kontrollen her så begynner å bli ganske gode rundt midtområdet og overvei mot Sanya. Han tar mye skade, nå er Flaker der også, der kommer Dipsy med teleporten. Da må han bare trekke seg bort. Like at han tenkte på dytt bort minningen, men teleporten fungerer jo fortsatt det samme sted. Og med Righteous Glory. Får ikke helt noen fram til Norway, han har sitt tilbake igjen med resetten. Om han skal hoppe på Sandia, som er veldig langt fremme, Flaker. Så du får med Sandia alene da. Åh, prøver seg Sandia på å komme seg ut. Blir faktisk skjøtta ned Norway, har du da det som skal til for å prøve å få ned flere. Johnny Boyto er her, men Biffen og Dipsy er nok til at han greier å ta seg allikevel. Det ser ut som skal bli en desperat kamp på Supergoat med tre mann i bytte for den ene. Den får sin andre kill. Og så norsker han til og med flashe etterpå for å danse litt. Nei, den viser frem i hvert fall at det er god stemning mellom lagene. Selv om ja, situasjonen er som det er nå, jeg tror nok Supergodt vet at oi, sånn, det er ikke helt den type oppvisning vi ønsket å vise. Nei, der viser jo bare Lions hvor stor gullledelse de faktisk har, og hvor sterke championene deres nå har blitt. Se på farmen, se på killene jevnt over. Sandia er i beast mode. Det skal så mye til å kunne klare å stoppe. Han gikk faktisk ned da. De brente veldig mye av Supergodsmøgler for å få det killet. Og i tillegg så ga de opp så mange kills. Det er nesten da man skal begynne å nevne at i morgen med BX3 mot Celestial Gaming første og andreplassen før denne kampen er utspilt, vel å merke. Så før i forkant av runden første og andreplassen møtes ut i morgen. For håp at det blir en jevnere kamp enn det her ser ut til å bli. 7000 gull, en drage. Midttårnet og sånn er det. Det er helt opp til Lions nå å prøve å kaste bort den kampen her. For det kommer til å være i så fall det drøyeste throwet jeg har sett i hele min League of Legends-team. Jeg må tenke på noe vi så tidligere. Tenk så morsomt det hadde vært hvis Sion kunne skudd vekk en minion som ble teleporteret til, og teleporten følte med minionen. Ja, det kunne vært gøy. Det var ikke noe dumt tenkt sånn på direkten, men tanken er jo at teleport selvfølgelig skal foregå fra det punktet man teleporterer seg inn. Derfor dør ikke minion heller, så... Ja, men han klarte jo å skubbe minion. Tenk om han kunne skubbe teleporten i kjellet. Tenk så utrolig morsomme plays som kunne bli dratt ut av det. Dyttet han i teleport inn. Ja, det er jo veldig mange hidden mechanics i League of Legends, faktisk. Hvis Nocturne kommer under den der smoken til Graves, så blir han automatisk taunta. Ja, det er sant det. Det har vært en sånn... sånn function på Sion. Ja, jeg føler at Sion akkurat sånn er per nå i hvert fall er sterk nok som det er. 20 CS ligger han bak da, heldigvis Dipsy, som viser frem at Maokai heller ingen dårlig champion. Selv særlig ikke når han har fått godt full tank da. Det er vanskelig å prøve å drepe ut Dipsy 0-0-5. Nærmer seg James Bond-status. Absolutt. Får nesten bare vente og se. Jeg ser ut at dette kan bli et potensiell kills komme ut nå. Det har blitt omringt Lions av å spille en Supergodsmøgler, men man må jo tenke hvor sterke Lions er. Jeg tror ikke det skal ha noe spesielt stor forskjell. Ja, det er 3-4 et litt øyeblikk her i botlane. Samtlige medlemmer har unntatt Flaker. De har teleport for så vidt. Er i nærheten for en teamfight, men det ser ut som de tør egentlig ikke helt å gå for det. De vet at de er så langt bak som de er med, så de tør ikke å gå hardt inn for en potensiell teamfight. Det var en mulighet der. Ja, mulighetene er selvfølgelig mange, men enn så lenge ser ut at Lions har fått stikket med et første indre tårne i kampen. Det er ingenting Supergodsmøgler kan gjøre for å stoppe han, og gulledelsen blir bare større og større. Dette var det tredje tårnet de har klart å fått ned, og gulledelsen, ja, 8000 får han. Ja, Flaker han ulta faktisk der for å slå inn på Dipsy en liten gang. Jeg vet ikke om det var en tiltenkt tabbe eller ikke, for det er to store tanks som står og dundrer på der.